taler. Vær så god, Gude. Det jo pinadø verre enn å hoppe etter Birger Ruud, det å være kveldens siste taler. Kjære Jens, dirigenter og landsmøte, jeg skal prate om samferdsel og næringsutvikling. To temaer som henger nøye sammen. Jeg ordfører i Kongsberg, og da jobber vi mye med å legge til rette for industri- og næringsutvikling, sammen med fagbevegelsen og partiet i fylket og partiet sentralt. Derfor har Kongsberg teknologiindustri blitt en motor i norsk sammenheng, med 35 milliarder i omsetning, over 20 000 ansatte worldwide, 6 000 av dem i Kongsberg, og virksomhet i alle landets fylker pluss Valbar. Store deler av Kongsberg-industrien bygd på gjenkjøp, og de har gitt industrielle ringvirkninger over hele landet. Vi skal være stolt av at det er Arbeiderpartiet som har vært og garantisten for gjenkjøpsordningen. Et område vi må jobbe mer med er bedre tilgang til risikokapital for store bedrifter. Et eksempel jeg kjenner godt er Volvo Air og Norge på Kongsberg som produserer flymotordeler. Bedriften må kjøpe seg inn i store flymotorprogrammer for å være med i hele verdiskapningen fra utvikling til produksjon. Dessverre har Norge mye dårligere ordninger enn mange av våre konkurrenter. Ordningene må gjennomgås og styrkes. Så over til det jeg startet med. For samferdsel er et av de viktigste rammebetingelsene for næringslivet. Jeg veldig glad for satsingen fra regjeringen med økte NTP-rammer og de mulighetene som kommer opp nå med prosjektfinansiering. Men vi står overfor store utfordringer og etterslep på veivedlikehold, og det står mange viktige veiprosjekter og venter på endelig finansiering. Det prosjektet jeg kjenner best er ny 134 gjennom Kongsberg. Europaveien går i trange bygater med 40 km fartsgrense og fartsdumper. Det er en stor hemsko for industrien. Derfor er jeg glad for at Jens nylig var på Kongsberg og lovet byggestart som forutsatt i 2013. Men så er det resten av samferdselssatsingen må satses mye hardere på kollektivtransport fremover. For etter at veiprosjekter og veipakker er gjennomført, fylles veiene opp igjen. Og da, gode partivenner, er løsningen mer buss og bane. Vi må gjøre kollektivløsningene så gode at de reisende velger det fremfor personbil. I Buskerud har vi et spennende prosjekt som heter Buskerudbyen. Det et samarbeid i aksen Lier-Kongsberg sammen med statsetaten og Buskerud fylkeskommune som en viktig partner og pådriver. Målet å redusere bilbruken gjennom bedre kollektivsatsing. Vi må gi kollektivtransporten fortrinn i trafikken, og der har vi mye å hente. Og så til slutt. I områder hvor det bor mye folk er tog den viktigste satsingen. Tog som går fort, tog som går ofte og tog som går da de skal. Det betyr folkens kort og godt mye mer dobbeltspor i gamle og nye traséer. Et eksempel som jeg tror mange kjenner seg igjen i. Toget til Kongsberg går på en godt over 100 år gammel trasse, og toget bruker mye lengre tid enn med bil. Sånn kan vi ikke ha det. Arbeiderpartiet må gå inn for økt jernbanesatsing, og må vi være villige til å bruke mer penger, vesentlig mer penger. Det gir bedre sikkerhet, det bra for miljø, og det god næringsutvikling. Takk. Hjertelig tusen takk.